De fleste av oss har hørt ordet rekrutt. Men hva innebærer det egentlig? Hvem savner du mest? Mamma. I løpet av to måneder skal vi følge rekruttene gjennom rekruttskolen. Vi skal la dem fortelle sin egen historie. Jeg er rekrutt Vingre, a.k.a. Scatman. Hun er med meg gjennom godt og vondt. Om slit, disiplin og vennskap. Dette er rekrutten. Don't forget to say goodbye before you go. Hva kommer opp? Ikke somle! Give me one more chance. I dag ankommer over 300 rekrutter Terningmoen leir i Elverum. I løpet av 8 uker skal vi følge tropp 4 gjennom rekruttskolen. Ansvarlig for rekruttene i tropp 4 er løytnant Frølandshagen. Noen forventer at det skal være beintøft, at de skal bli skreket på og alt hva de har hørt før, eventuelt sett på filmer, mens andre fokuserer veldig på det her med respekt og at det skal være mulig å snakke med oss og den biten der. Det hjelper å få på folk i uniform. Problemet er at da kjenner jeg ikke igjen noen av dem. For å gi et best mulig innblikk i rekrutthverdagen, har vi i denne serien satt opp en kakebu. Her kan rekruttene fortelle sin egen historie, og de kan si hva de vil om det å være rekrutt. It's such a pain. Ja. Da går det. Da går det. Ok. Hva føler du akkurat nå? Trøtt. Sliten. Lei. Hvilke forventninger hadde du før du kom inn? Mye action. Skyting. Det skulle bli hardt. Det er veldig bra befal her, men de er ganske harde, hele gjengen. Det verste er vel... Vik. Sasha Vik. Ja, det er tøff. Du kan slå ned 3 stykker på et slag. Du er litt redd for. Litt. Kommer han bort til deg, så sier du ikke nei, altså. Det er hermed ikke noe unnskyldning at dere er nye, med tanke på om dere kommer og bryter regler. Jeg tror at rekrutten hans er ganske streng nå på starten. Det er en linje som jeg velger å sette. Nå er jeg der at hvis rekruttene begynner å oppføres ordentlig, så kan jeg bli snillere. Hvis de da begynner å skli ut igjen, så kan jeg stramme inn igjen. Så nå har jeg satt grunnlaget, så herfra så er det egentlig avhengig av hvordan rekruttene oppfører seg. Vi har løytnanten. Vår troppsjef. Hun virker grei. Hun virker jævlig grei. Løytnant Frølandshagen. All ære. Kiss. Ass. Synd at de ikke kommer ut før på nyår også. De har jo fått veldig mye utstyr i dag, og aller meste av det de har fått nå, det skal de jo ha gjennom hele førstegangstjenesten. Men for å si det sånn, de skoene her, det er helt jævlig. Fy faen. Det er de absolutt ikke. Det er... Unnskyld. Nei, det er ikke... Det går jo fint det der da. Jeg har fått sånn brett over her, ja. Du har fått brett fordi du bøyer tærne. Jeg vet ikke. Alle bøyer jo tærne. Jeg vet ikke faen. Men da var Andrew her. Ikke kom for sent. Ikke kom for sent. Har du lyst på ekstra trening, så kommer du for sent. Men da burde du hate det resten, og så har du ikke venner etter det. Dere har 20 minutter fra nå. Det vil si 13.28. Skal vi stå ferdig opptilt her. I dette. Skjønt? Skjønt! I verksett. Det er veldig viktig å skjønne. Kommer du for sent, så er det ferdigstilling. Ja, ferdig. Det er godt. Sånn. Ta på bukser, eller? Ja, bukser selv. Det er det som er løse. Det er varmt. Så må du stå sånn, helt til den personen som har glemt den og kommer tilbake. Og hvis de er ekstra trege, så må du ta push-ups i tillegg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Nå forventer jeg at dere er ute på tid. Nå er dere dårlig tid. Gå ned i farligstilling! 7! 8! Jeg hadde ikke forventet at det skulle være så hardt som det. Eller så stresset. Altså. Nei, det er det. Det har ikke vært så hardt enda. Det er mer stress. Alt er nytt. Klær, regler, disiplin, hierarki. De tre første ukene kan de ikke forlate leiren. De bor tett på hverandre, har lite fritid og begrenset privatliv. Dette er en omveltning for de fleste. I neste episode skal vi høre hvordan det er når man ikke trives som rekrutt i Forsvaret. En ting som jeg aldri har gjort før, egentlig, det er å sitte og grine for meg selv om kvelden. Og vi skal få innsikt i rekruttenes fysiske form. Fysisk form er jævla viktig når du skal inn i Forsvaret.